Det er et ganske omfattende prosjekt som var i 3 år. Så vi startet egentlig med å følge lærere, hvor vi har gjort en del samtaler med de. Så vi har mye observasjon, først av lærere og nå av elever rundt som utfører en del demokratiske øvelser. Og så har vi intervju både med lærere og elever. En god del i gruppe, hvor det foregår noen gang nasjonaliteter for seg selv. Altså de norske sitter sammen, de svenske sitter sammen, de danske, og noen gang på tvers. Altså, i en verden hvor det har vært liksom, fokus på radikalisering, IS, kriger og hvordan vi måte, kan skape en inkludering i samfunnet for å motvirke det, så jobbet vi en del med det på Kuben. Og vi kom på en måte et stykke på veien, og så kjente vi også at ja, men, hvordan kan vi ta dette videre, altså internasjonalt, lære litt. Jeg tror det er viktig å samle de eleverne fra Danmark og Norge og Sverige, fordi det er kulturelle forskjell på den måte vi gjør skole på. Ved at der er meget demokratisk dannelse i å lytte til andres måter å gjøre skole på og bli klogere. Og se fordelene ved andres måter å gjøre skole på og ulemper. Jeg synes det er ganske spennende både tenker det at vi tenker jo at de tre nordiske landene er veldig like. Så på mange måter så har vi felles utfordringer, felles problem, litt felles mål i læreplanen. Men samtidig så kan vi også se at det er små ulikheter, vi har litt ulike erfaringer, både på den politiske konteksten og i skolen. I går hadde de problemer med språket og språkforskjellet, men det er som om det er blitt bedre i dag, og de forstår hverandre bedre og oversetter for hverandre og hjelper hverandre med å forstå. Så det går fremad, og vi nærmer oss snart noe, vi kan nærme oss noe til konferansen i Oslo, så det er veldig spennende.